har denne debatten I dag til å diskutere Hellas, og hvor nært Hellas og Norges problemer eller løsninger, så vil jeg bare gjøre oppmerksom på at av og til skal man lytte litt til de politikerne som selv har vært med på å ta ansvar I Hellas. En av de har nylig vært ute og sagt at det nemlig den tidligere sosialdemokratiske eller sosialistiske finansministeren fra begynnelsen av siste 10 år, som da selv går inn I en refleksjon hvor han blant annet sier at et av problemene Hellas står oppe I var at han I for liten grad gjennomførte privatisering I sin periode for å bidra til bedre balanse mellom offentlig og privat. Han sitter kanskje nærmere det. Jeg tror ikke det så aktuelt nødvendigvis som et bidrag til Norge, men litt respekt og litt ydmykhet for hva som debatter I andre land, at det ikke så lett å overføre det. Jeg har tidligere I dag tatt opp spørsmålet og diskusjonen rundt en uavhengig gjennomgang av situasjonen I PST. Situasjonen I PST har vært et tema som vi har hatt oppe til diskusjon og drøftinger flere ganger I løpet av det siste året, uavhengig av 22. juli, men det faktum at Stortinget ikke har kunnskap om den reelle kapasiteten, og heller derfor etter min mening ikke kan utøve sin kontrollmyndighet godt nok, eller fatte beskyttvedtak på et godt nok grunnlag. Det har I dag også vært en diskusjon I den utvidede utenriks- og forsvarskomiteen på bakgrunn av et initiativ fra Høyre. Vårt ønske om et uavhengig utvalg som gjennomgår denne situasjonen og informerer Stortinget om det, står fast. Men jeg mener at det skal skje uavhengig av 22. juli-kommisjonens arbeid og den faktiske situasjonen rundt terroranslaget mot Norge på det tidspunktet. Vi skrev I anledningen av at vi tok opp denne saken også et brev som I dag justisministeren har lovet å gi et formelt svar tilbake igjen til Høyre og til Stortinget på, om et sånt utvalg og gjennomgangen av det. Og fordi vi I en positiv dialog rundt det, så føler jeg da ikke behov for at vi skal stemme for forslag nummer 4. Jeg heller oppfordrer til at vi gjør endringer I teksten, sånn at det stemmer mer overens med det Høyre har ment. Men vi mener altså at det behov for et uavhengig utvalg, men ikke som skal gå den samme veien som 22. juli-kommisjonen gjør, fordi den skal ha fullt innsyn I de beslutninger rundt den 22. juli som også PST har gjort. Derfor forutsetter jeg at det jeg opplevde at det har vært justisministerens nærmere imøtekommelse av opposisjonens ønsker I denne saken, at det det som også ledende for regjeringspartiene sin holdning til dette, og derfor vil vi ikke stemme for det, men vil altså påpeke at dette forslaget kan komme opp igjen hvis ikke vi kommer til fellesskapsenighet I Stortinget.